Oh my god. Ja, men den albanaren, det var ikke så jævla lur. Og serber. Vi er ikke nå lenger. Og får de noe til gjengjeld, så skjønner de at vi er veldig, veldig lei oss. Det var nesten som jeg skulle kjøpt en bukett og sendt i et kort. Hva vil du? Hva med døde til Ingvar? Ryktet sier at Ingvar har stulet en veske fra greven. Greven? Hva tenker du da? Glem det, Nils. Jeg måske i alle fall forsøke. Du er jo en suksess, Nils. Vellykka, fullintegrert innvandrer. Og innvandrer, det er positivt. Du! I denne sammenhengen. Finner meg faen ikke i det. Det er de jævla albanerne. Servere. Vi smo imali čvrst dogovor. A oni su se držali tako što su mi... I vreme je za osvetu. Krv za krv, sin za sina. Faen jævla østeuropeske monkeys. Ikke du kidnapper? Ikke alltid. Men om du skal kneppe honom, så måste du hyra en hitman. Finns en som kallas kinesen. Vad kallt det här för en kines? Jag är dansk. Jag har fan egen jobb som är vanskelig och krävande. Du är ju ingen omviktig förrättningsman, Ole. Du är kriminell. Nils! Vänta lite! Har du blivit dirty Harry nu, eller?